I regjeringens satsing på elbiler i Norge er bare en brøkdel av disse i offentlig tjeneste. Nesten 98% av norske elbiler er eid av privatpersoner, og staten vet ikke engang hvor mange elbiler den har. Nå skal jeg kjøre bussfyr, da. Det er det morsomste. Kjøring i kollektivfelt, mange ladestasjoner, gratis parkering og bompengefritak har gjort at vi har til sammen 2850 elektriske biler i Norge. Og vi ligger på verdenstoppen i å legge til rette for elbilbruk. Men stat og kommune glimrer med sitt fravær. Det er nesten ikke elbiler å oppdrive i kommunesektoren. Dette på tross av at det offentlige er Norges største flåteeier. Med nesten 10 000 biler, så er det kun et fåtall biler som går i kommuner. TV 2 har spurt Samferdselsdepartementet og Fornyings- og administrasjonsdepartementet hvor mange offentlige elbiler som finnes her i landet, uten å få svar. Og vi spurte energiministeren. Ja. Men vet du hvor mange av 2850 elbiler som ruller på norske gater og streder som er i det offentlige tjeneste? Nei, ikke peiling. Og vi spør kanskje regjeringens største elbilentusiast, miljøvernminister Erik Solheim. Hvor mange elbiler har vi i offentlig tjeneste i Norge i dag? Meg bekjent er det ingen offentlig etat som har oversikt over det. Men det har Norsk Elbilforening. Tall de har skaffet til veie for TV 2 viser at kun 66 av totalt 2850 elbiler er i offentlig eie i dag. Det vil si 2,3%. Og dette er en selvmotsigelse, sier lederen i Grønn Bil Norge. Å få den offentlige flåten med på laget og få dem til å være med og gå foran i dette arbeidet, det ville vært helt naturlig. Og det er åpenbart et paradoks at vi ikke har flere elbiler i offentlig flåte i dag. Selv om offentlig elbilbruk ikke er miljøvernministerens formelle politiske ansvar, så kommer han mer enn gjerne med en oppfordring. Så kan jeg bruke den sjansen jeg nå får på TV 2 til å sende en klar melding til statlige og kommunale etater om å gjøre en seriøs vurdering av elbil neste gang de skal gjøre et innkjøp.